Hvordan var det for dere å være med ut på parketten her? Det var egentlig gøy. Og jeg synes egentlig at det gikk greit. Og så synes jeg egentlig at vi burde egentlig ha hogd han litt mer, men... Vi fikk heldigvis treffet han litt i han med de kokosnøttene. Du ser han har en del merker her. Du ser, jeg har tatt meg bra her. Det er litt sånn payback time fra vi var yngre. Men jeg må jo spørre dere da, som står han nærmest. Han virker jo som en artig kar og skaper mye overskrifter i sosiale medier og sånne ting. Hva tenker dere om det, og hvordan han er... Vet du hva, jeg blir alltid redd hver gang jeg ser at jeg blir tagget i en post på Facebook eller Instagram, så da har jeg sånn hjerte i halsen hver gang, så det er faktisk ganske grusomt, men han er en ganske god og snill bror, altså det er det. Ja, jeg synes egentlig Frank fortjener litt mer at det kommer frem at han er en myk mann, fordi han er det, og han er en kjempesnill storebror, og... Han passer alltid på oss, og det er kanskje, tro det eller nei, så er han veldig myk. Er Action Frank en myk mann? Jeg passer på det mine nærmeste, men myk det finnes jeg ikke, altså. Betong er ikke mykt, det vet du selv. Så jeg er den tøffeste gutten i klassen. Det var en grunn til at vi tok den teipen på deg.